skikkelig stolt av å være leder av Utdanningsforbundet. Jeg stolt av alt det vi har fått til. Jeg utrolig stolt av det sentralstyret som har sittet i perioden og som står bak alle de gjennomslagene vi har fått. Sammen med en utrolig sterk fylkesledergruppe som har villet samarbeide så tett med sentralstyret, og som i sin tur har sørget for å samle organisasjonen bak de sakene som vi alle mener har vært de viktigste i perioden. Til slutt så har jeg lyst til å takke de arbeidsplasstillitsvalgte. Det er de som er de ordentlige fotsoldatene, og som gjør den aller, aller viktigste jobben i møte med medlemmene. Jeg håper at jeg har deres tillit. Jeg skal gjøre alt jeg kan for at Utdanningsforbundet skal bli enda sterkere for medlemmene. Tusen takk for meg. Det hørtes ut som jeg var utrolig god. Tusen takk for tilliten. Ja, tusen takk. Noe av det jeg gleder meg mest til å kunne gjøre, det er å fortsette å skrive tariffavtale for de som ikke har. Det er det aller viktigste for oss. Så tusen, tusen takk. Jeg skal virkelig gjøre mitt. Takk.